E16 og Vossebanen mellom Arna og Stanghelle er en viktig del av hovedfartsåra som binder Vest- og Østlandet sammen. Alvorlige trafikkulykker, en lite effektiv jernbane, eldre tunneller med behov for hyppig vedlikehold og høy fare for skred skaper utfordringer for framkomsten og tryggheten. Statens vegvesen og Bane NOR har gjennom fellesprosjektet E16 og Vossebanen Arna-Stanghelle fått i oppdrag å lage en ny løsning for veg og bane som er tryggere, raskere og mer forseelig. Et utfordrende landskap innebærer at mye av løsningen må gå i tunnel. Med ny veg vil reisetiden bli redusert fra om lag 30 til om lag 20 minutter. For jernbanen vil dagens reisetid bli halvert fra om lag 30 til om lag 15 minutter. Fra Arna i retning Trengereid er det planlagt to tunnelløp for vegen med en fartsgrense på 90 km i timen mot dagens 70. Løsningen legger også til rette for å koble på en framtidig ringvei øst. Fra Arna stasjon mot Trengereid vil jernbanen bli lagt i en ny tunnel med to spor. Jernbanen blir dimensjonert for 200 km i timen mot dagens gjennomsnittsfart på 70 km i timen. På Trengereid går vegen fra to til ett tunnelløp, siden trafikkmengden også blir redusert. Fartsgrensen videre vil være 80 km i timen. I tunnelen på veg mot Trengereid vil det være kryssløsninger med av- og påkjøringsramper til fylkesveg 49 mot Hardanger og trygg tilkomst til Trengereid. Jernbanen er på en kort strekning ute i dagen på Trengereid og holder så fram i ny tunnel med to spor. Fra Trengereid i retning Vaksdal vil veg og bane gå parallelt med hverandre. Unikt for løsningen er konseptet med et felles rømningssystem. Det gir vesentlig bedre bruk av areal og sparer store kostnader sammenlignet med en rømningssystem med to separate tunneller. Ved Vaksdal blir det av- og påkjøringsramper i tunnel og ny rundkjøring inne i dagens E16-tunneller. Den nye løsningen for jernbanen innebærer at traseen blir flyttet lenger opp i bygda, noe som gir bedre tilkomst til stasjonen og tar omsyn til faren for flem. På Vaksdal er det to ulike alternativ til plassering av veg og bane. I alternativ B1 er veg og bane samlet rett overfor Vaksdal senter. I alternativ B2 blir vegen plassert lenger opp i dalen ved Tolåsen, medan stasjonen er plassert i sentrum hevet over terrenget på en brukonstruksjon øst for dagens E16. Fra Vaksdal held vegen fram forbi Stanghelle og møter dagens E16 ved Helle. Dette vil avlaste trafikken gjennom Stanghelle, noe som vil gi bedre bomiljø og legge til rette for mer lokal utvikling. Jernbanen vil fortsette inn i bygda der stasjonen får en mer sentral plassering. Det vil gjøre jernbanen mindre utsett for skred og legge bedre til rette for videre utvikling av bygda. En vil også bygge en ny bru over Dalevågen i samband med etableringen av den nye stasjonen, der jernbanen kobler seg til dagens banenett. Løsningen tar også omsyn til fremtidig videreføring av veg og bane videre mot Voss.